Hvilken mann er Jesus? Gud. Nei, men du er ikke jeg som skal være på filmen. Mann. Så er du mann. Mann Jesus. Mann. Hva gjorde Jesus? Han kom på korset. Han kom opp i en stein. Nei, en grav. En grav? Og han kom til himmelen igjen. Han ikke ble død igjen. Mamma! Han levde. Han ble ikke død igjen. Så flink dere er. Kjempefint. Fortell litt mer. Men hva skjer da? Hedde, du må hjelpe Benjamin. Sammen var kjempefint. Maria? Mamma? Lille Jesus barna? Og Maria? Og lille Jesus barna og Maria? Ja. Hus. Hus. Et slott. På korset. Oppi en grav. Se Johannes husker. Se Johannes husker. Se fugløyter. Maria i himmelen. Ja. Ikke. Du bare kiler. Benjamin, Samuel, kan dere fortelle meg til? Hva skjer når menneskene dør? De kommer i graven. Nei, i himmelen. Og så i graven. Nei. Jo. Ikke i graven, Samuel. Ikke i graven? Nei. Jeg tror du mennesker kommer inn i graven, men de kommer kanskje i himmelen også. De må ikke i bønnen, men du banker. Man kommer opp i graven, og man kommer opp i himmelen. Man kommer aldri ned. Hvem er i himmelen? Jesus og Maria. Jesus barna. Og mammaen. Ok. Kommer du til å komme til himmelen? Ja. Hva skal du gjøre der? Jeg vet ikke. Fly? Hæ? Skal du fly? Jeg vet ikke det heller. Jeg vet ikke om jeg skal fly opp i himmelen. Det kan være. Ja. Det kan være vel. Leve hele dagen. Leve oppe i huset mitt hele dag. Sammen med? Mamma, pappa og Johannes. Hadde vi masse Lego. Og vi spiste godteri. Hva gjorde vi mer?
Hva gjorde du med Legoen da? Spiste ikke den? Nei. Hva gjorde du med Legoen? Jeg likte med å bygge det. Ja. En brannstasjon. Hvor lenge skal vi bygge brannstasjonen, mamma? Det får vi se på. Jeg tror du bygde noe annet også. Husker du at du bygde noe annet? En bil med som trykte en båt. Ikke som å gå dit, måtte til verksted, den både, bare var bak, og der man skulle kjøre, og kjøre den. Mm. Det kjedelige å være ved kirka. Hvorfor er det kjedelige å være på søndagsskolen? Fordi jeg bare vil jeg være hjemme og leke. Leke hele dag, uten å sove. Men det skal du gjøre i himmelen? Nei! Der borte. Der borte, Jesus? Ja. Hvor er himmelen? Der. Hvem bor i himmelen? Jesus. Himmel. Bor. Oi, ful! I himmelen. Hva? Kjenner du noen andre som bor i himmelen? Nei. Har du vært på besøk i himmelen? Nei. Nei. Det har jeg ikke. Jeg har ikke besøk.